jeg våkna i dag, så hadde jeg lyst til én ting. Og da var faktisk, jeg litt lyst på sånn her handshake med alle sammen. Selv om det litt sånn griskleint, så bare står jeg her oppe, så bare gir jeg sånn, hei, Anders. Og så gir alle like mot meg samtidig, og bare sier ikke navnet, sant? Det har jeg veldig lyst til. Så da skal vi gjøre det nå. Det kan godt være det ikke funker, men prøv allikevel. Så derfor skal jeg bare få den på først. Han kommer seg på snart. Han kom seg ikke på da, det tar jeg på her. Jeg skal ikke få den. Han er på. Han er på. Så du gjør med dette, ok? Hei, jeg heter Anders. Hei. Konge, herlig å møte deg. Woo! Gi en applaus, jeg ikke. Konge. Ja, og jeg kan jo, jeg vet, jeg tror jeg kjenner veldig mange der. Kan det hende jeg ikke kjenner noen. Men jeg kan jo utvise deg selv, for jeg heter da, som jeg heter, Anders. Ikke en for Blomborg, jeg bor en til Magnus som sitter der. Det har vært en veldig flau, ser jeg. Og jeg er en kristen. Jeg har vært kristen nesten hele livet, tror jeg. Jeg har hatt mine medgang og motganger. Men jeg anser meg da som en kristen. Og i dag så skal jeg andakte. Jeg skal tale om de ti bud. Et tema som jeg tror kanskje mange av dere ikke vet så veldig mye om. Jeg vet ikke, kanskje dere vet veldig mye om det. Kanskje ikke. Men i dag skal jeg i hvert fall prøve å få i dere, eller i hvert fall prøve å si til dere at de ti bud er relevant i dag. Selv om det var flere tusen år siden jeg ble kristendom. Det trenger ikke følge så godt med på. Som jeg gjorde som veldig mange andre studenter. Jo, jeg så på Netflix. Så jeg satt og så på Netflix hele timen. Tror det var Stranger Things faktisk. Dritbra serie. Og så får jeg sånn her, bare fikk så vondt i hodet. Jeg vet ikke hvorfor. Jeg bare fikk så vondt i hodet. Og det er da når du har et headset på, og du bare skviser ørene dine inn, og du bare kjenner det bare, au. Det er helt sinnssykt vondt. Har du ikke kjent det også? Eller er det bare jeg som har sånn massive øre, liksom? Det er bare meg, ok. Ja, jeg fikk i hvert fall veldig vondt i ørene da. Så jeg måtte ta av meg headsetet. Og i dag jeg tok av meg headsetet, så hørte jeg en sånn her, sånn fin bergensjente som bare, de ti bud er ikke relevant lenger. Og jeg bare, wow. Roan. Hva skjer her, liksom? Jeg hadde liksom gått på søndagsskole hele livet og bare lært at de ti bud, de er kule. De må du lære deg. Jeg kunne på rams i 20. klasse, husker jeg. Jeg bare gikk rundt og brifet med alle sammen i klassen og bare, du, kan du ti bud? Nei, jeg kan de. For jeg er veldig bra. Ja, og da bare begynte jeg å tenke litt på dette nå før jeg skulle ha denne talen. Er de ti bud egentlig relevante? For at vi har hørt veldig mange ganger på andakter sånn at Jesus kom ut til jorda og døde for oss, og all synd er jeg betalte i hans blod. Så hvorfor skal vi følge de ti bud da? Jo, da skal jeg fortelle dere. For i Bibelen så snakker nemlig Jesus om de ti bud flere ganger. Bergpreken, som er et veldig, eller kjent, han er veldig kjent, der Jesus først forteller om blant annet Fader vår bønnen, og om at med verdens lys og verdens salt. Jeg vet ikke om dere har hørt om det, men det står i hvert fall der. Og der står det i Matteus kapittel 5, vers 27-29, og Matteus kapittel 5, vers 33-37. Og da leser jeg først fra 27-29. Det er hørt, det er sagt, du skal ikke bryte ekteskapet. Men jeg sier deg, den som ser på en kvinne med lyst etter henne, han har alltid gjort ekteskapsbrudd med henne i hjertet sitt. Om høyre øyet ditt lokker deg til synd, så riv det ut og kast det fra deg. Det er bedre for deg at du mister en av lemmene dine, enn at hele lekemenn ble kastet i helvete. Og da går jeg videre til vers 33-37. Det er også hørt at det er sagt til fedrene, du skal ikke sverge falskt, men holde det du med eid har lovet for Herren. Men jeg sier deg, du skal ikke sverge i det hele. Korset ved himmelen, for det er Guds kongstol, eller ved jorda, for det er Guds fotbenken hans. Eller i Jerusalem, for det er byen til den store kongen. Heller ikke skal du sverge ved hovedet ditt, for du kan ikke gjøre et eneste hår kvitt eller svart. La et ja være ja og et nei være nei. Alt som er mer enn det, det er det onde. Da lurer jeg, hva tenker dere når du leser? Og jeg vet, jeg har vært briefing nok, at jeg vet ikke. Jeg tror at jeg ikke får et svar selv om jeg spør et spørsmål her. Så jeg kan bare si i hvert fall hva jeg tror, og hva mange tror. Og det er at Jesus, han tar ikke vekk budene, sånn som mange tenker. Han tar ikke vekk budene og sier, vet du hva, drit i deg, tryk på meg, så skal alt gå fint.
at han heller gir budene nesten strengere. Hør det ikke da? Før så, disse han snakket til, alle de her, mestepart disipler da, men det var noen fariserer da også. Da tenkte sikkert, ja, jeg har gjort alt på, jeg har fulgt budene, jeg har hatt ikona hele livet. Vi har hatt det helt ok. Jeg har ikke gjort noe gale, jeg har kanskje sagt noe gale til her og der, men ja, det går fint liksom. Og så kommer Jesus da, og bare sier, hvis du ser på en annen jente, eller en annen dame, og tenker, det hun kunne jeg kanskje lagt med, eller hun kunne jeg kanskje blitt sammen med for alle, kanskje til og med kysse. Bare tenk på en annen dame, så da har du brutt ekteskapet. Han sier samme og om lyga. Du skal ikke lyga i det hele tatt, ingen gang. Ever. Du skal bare ikke gjøre det. Så han gir deg liksom, før så tenkte jeg liksom, ja, budene, det er veldig viktig med å følge deg, for vi blir til himmelen. Men nå bare tok Jesus og tok det mye høyere, liksom. Skjønner dere ikke? Forstår dere ikke hva jeg sier? Ja, sånn klikk. Det er kjempebra. Og Jesus, når han ender ikke der om å snakke om budene, da. Han fortsetter i Matteus, kapittel 22, vers 35, til 40. Jeg må bare drikke litt. Ja, og da leser jeg. Når en av deg, en lovkunnig, vil sette han på prøve og spørre deg, Meister, hva både er det største i loven? Han svarer, du skal elske en Herre din Gud av hele ditt hjerte og hele din sjel og alltid vit, eller din forstand, som vi sier. Dette er det største og første bodet. Men det er et annet bod som er like stort. Du skal elske det neste som deg selv. På disse to bodene hviler hele loven og profeterne. Men hva mener egentlig Jesus her? Jo, vi leser jo at han mener at det er to stykker som er viktigere. Da. Men så står det i, nå må jeg finne det fram, Johannes. Og da hadde jeg bare to sånne stropser, så må jeg lete selv. Og det var skikkelig sånn irriterende. Mamma, Luk, Johannes. Da har vi da. Johannes, kapittel 14, vers 15. Og da står det, elsker det meg, så held det boda mine. Og hvem var Jesus egentlig? Hvem er det vi tror han er, vi kristne? Jo, vi tror at han er Gud. Han er den levende Gud som kommer her og blir menneske. Så da han sier egentlig, hvis du helter første budet, så har du evne til å klare å helte alle andre. Bare tenk på det da. Hvis du elsker Gud av alt du gjør, alt du tenker på er alltid Gud. Jeg elsker han så høyt, jeg kan ikke begripe han en gang. Når jeg våkner så tenker på han, når jeg søver tenker på han, når jeg lever tenker på han, når jeg snakker med han så tenker på han hele tiden. Ja, hva er det som skjer da? Jo, du vil gjøre det han har lyst til at du skal gjøre. Og det han har lyst til at du skal gjøre, det er nemlig ditt tilbud. Så da blir du. Da vil du ikke bryte ekteskapet. Da vil du ikke bryte budene. Så enkelt er det. Det er det Jesus sier. Så jeg tror ikke at han liksom sitt bud over andre. Han sier bare at hvis du elsker Gud, så vil du følge alle andre bud. Men så kommer vi til dagens samfunn da. For da jeg har hørt også fra andre at, ja, for da, at det er fra gamle testamentet, så er det liksom det er ikke så relevant. For det var jo dritlenge siden dette skjedde liksom. Er det fortsatt relevant for i dag, altså alle disse budene? Og ja, det er det jo. Ta for eksempel det sjette budet. At du ikke skal bryte ekteskapet. Ja. Og jeg er så velsignet at jeg har bodd i en familie der mamma og pappa har elsket hverandre så lenge jeg har levd i hvert fall. De har holdt hverandre til tynt og tynt, tynt og tjukt. Tynt og fint. Ja, det er det de gjorde. Og de har holdt på de lovene de satte hverandre når de skulle gifte seg. Og når de gjør det, så blir det altså, så er det sånn at familien blir sterkere. Vi føler at når det stormer, så holder familien fortsatt tjukt sammen. Og vi elsker hverandre innad i familien. Og da er beviset på at det sjette budet er godt. Og jeg kunne fortsatt sånn på alle budene. Jeg kunne gått sånn på bud 1, bud 2, bud 3, bud 4. Ta for eksempel bud 3. Og da er at vi skal holde kvilelag i helgen. Vi trenger å ha en kvilelag. Vi kan ikke bare kjøre på hele tiden, liksom. Bare, nå skal jeg der, nå skal jeg der, nå skal jeg løpe bort til Kolsnes og tilbake. Nå skal jeg hente vatten, og det bare liksom. Du må ha en kvilelag. Og den beste dagen å kvile på, ja, den beste dagen å kvile på, det er den dagen når
det er han som skapte det hvite. Det er han som skapte hele jorda hvite. Det er den dagen han sier, og det er den dagen som er den beste for deg å hvile. Og jeg kan gå videre også på et annet bud, hvis du ikke er overbevist enda. Sånn så, og den som Jesus sier er et viktig bud. Nemlig at du skal elske neste som deg selv, sant? Han sier liksom, det, budet sier liksom at, ja, elske neste som deg selv. Ja, hva vil det si? Jo, du går ikke rundt og snakker dritt om ham og sånn. Det er jo logisk. Du vil jo ikke det. Du vil jo se, liksom, han hogner, han er litt rar av det, liksom. Egentlig, han er litt sånn rar av det. Du vil jo ikke det. Det er jo logisk. Det er jo logisk tankegang. Du vil ikke snakke galt om folk. Sant, jeg skjønner. Ja, skjønner jeg ikke? Ja, konge. Og da... Men, er det bare det som er meningen, liksom? Har det noen annen mening? Og ja, det har det. Og et annet mening de budene har, det er at det viser sin Guds omsorg for oss. Og det viser Guds store og gode vilje for vårt liv. Så skal jeg bare finne frem noe her. Tusken. Nå bare jeg døde helt der. Beklager. Ja, Bibelen forteller at den som jeg sa i sted, den som har brudd på loven, den er dømt til døden. Altså den har gjort en synd som resulterer i døden. Ikke at du bare er drept deg, liksom. Jeg går rett til deg, men skal ta deg. Det er ikke det han har. Det handler om at du lever en evig død. Du kommer ikke til himmelen. Du kommer ikke til det du er skapt til for. Du kommer ikke til å leve med Gud som skapte deg. Han har et kjempestort ønske om å leve med deg. Men hvis du bryter budene, så står det i Bibelen at du ikke kommer til det. Og jeg har brutt budene. Jeg kan være helt ærlig. Jeg har brutt budene. Jeg har løget. Nett i stad så brøt jeg et bud når jeg snakket om Hogne. Jeg elsker han ikke som jeg elsker meg selv. Gjorde jeg det? Nei, jeg gjorde ikke det. Selv om jeg sier jeg er en kristen, så elsker jeg ikke Gud nok. Jeg kan elske han som ikke jeg vil, men det er ikke nok for Gud. Gud, han er så, det er sånn kjærlighet og sånn vilje. Det er sånn at vi ikke kan forstå det. Selv om vi elsker han med alt vi klarer, så er ikke det godt nok for Gud. Og det er det som er så fantastisk da. For Gud, han kom med en plan. Han kom med at han sendte sønnen sin til jorda for at han visste at vi ikke skulle klare det. Han sendte han for at han skulle dø på et kors, sånn at vi kunne han betalte for synd og sånn. Men betyr det at de 10 bud er mindre gyldige eller mindre gode? Nei, for meg som er kristen, så er det veldig godt å vite at jeg har budene. For det er noe jeg kan liksom leve livet mitt etter. Liksom, det står i Bibelen at vi skal være lik Jesus. Og hva gjorde Jesus? Jo, han fulgte budene. Så det som er naturlig for meg som kristen da, det er at jeg har lyst til å være lik Jesus. Jeg har lyst til å føle budene, selv om jeg ikke klarer det. Selv om jeg ikke er god nok, selv om jeg lyk, selv om jeg ikke elsker meg neste til meg selv. Selv om, kanskje når jeg gifter meg, at jeg ikke klarer å holde ekteskap. Jeg kjente å gifte meg med noen, kanskje jeg har noen andre takker for meg. Jeg vet ikke, jeg er ikke gift enda. Så snart skjer det, jeg vet ikke, kanskje. Ja, og så, for det var sånn Jesus levde. Og det er sånn jeg har lyst til å leve. Og jeg ønsker veldig at det er sånn du har lyst til å gjøre. For det er et fint liv. Det er et Guds ønske, et lykkelig liv. Og for å komme til en slutt, så vil jeg bare si at du må ikke stresse om budene. For det er da jeg ofte hører også. At bare sånn... Jeg ble faktisk kalt en hedning her en dag igjen. Det jeg tror ikke det var faktisk... Jeg tror det var mer sånn tull da. Bare sånn din hedning. Men det er jo sant. Vi er alle hedninger. Vi er folk som ikke klarer å følge budene. Men, selv om vi ikke klarer å følge budene, så er det Guds ønsket lykkelig liv som vi prøver å gå etter. Det er ikke sånn ønsket lykkelig liv, sånn som står på en blogg sånn, følg disse tipsene og du skal leve et lykkelig liv. Det er ikke sånn, spis disse tingene og du blir lykkelig. Det er ikke sånn, laste den appen og den gjør deg lykkelig. Det er ikke sånn å fungere. Dette er lykkelighet som bare overgår all annen lykkelighet. Bare drit i meg. Drit i Hogne, drit i alle som har noe å si at de tror de kan gjøre et bud. For det er bare en som klarte det. En som lever på denne jorden, han klarte det. Og det er nemlig Jesus.
derfor så står det så veldig fint skrevet i Johannes 3,16. Jeg kan det på ram, så jeg trenger ikke å finne fram. For så høyt elsker Gud verden, at han gav sin sønn den enbårne, for at hver den som tror på han, ikke skal gå til fortapt, men har evig liv. Så det jeg vil egentlig si, det at du skal ikke følge budene for du må. Du skal følge budene for det er noe Gud ønsker du skal gjøre. Det er et Gud ønsker lykkelig liv. Takk for meg.